Alright, så hjertelig velkommen tilbake, folkens. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med Sorgens tirsdag. Vi er akkurat nå inne på The Hive, står sammen her med noen kule fans. Hallo, cause I'm Beast, og Kevin, Tian, og Lefredo, og så gay veteran, ja. Uansett, yes, så jeg tenker at vi egentlig kan bare starte med en gang, så vi bare hopper rett inn i en Sorgens. Jeg tenker at vi skal ta oss Nick og så. Vi kan nikke oss til The Amazing Code Peepier. Ok, det var ganske tilfeldig, må jeg virkelig si, det var ganske tilfeldig. The Amazing Code Peepier, ja. Ok, så skal vi se her da, vi runder bare rett i et game her nå. Ok, så da er vi inne på Catching Fire-mappet. Ganske spennende her nå. Min strategi her er jo egentlig bare prøve å slå han ut her, så han detter ut av mappet. Hvis han ikke har noen andre strategier på å springe rett inn i in forest. Skal vi se nå, slår han bare ut der, en liten sånn... Liten sånn artig pør, skulle du si. Liten sånn sneaky guy. Men i alle fall, vi fikk en chestplate. Det er herlig, for da fikk vi i alle fall noe. Så da gjenstår det egentlig bare å finne det kista. Der så han spiller, så derfor springer jeg litt i andre direksjoner av det han sprang i. Ok, så min strategi på det her, jeg har egentlig ingen anelse. Jeg tenker egentlig at bare jeg finner noen kista, så tar jeg dem, tenker jeg. Men jeg vil gjerne ha et sverd som jeg finner der. Og så kan det være veldig artig hvis jeg får til å ta noen spillere av. Det må jeg få til, vet du. Så skal vi se her da. Nå fikk jeg også det her også. Fikk cobweb. Supert. Vi har også fishing rod. Det hjelper kjempe masse. Skal vi se. Oi. Han der har bra armor. Ok, skal vi se nå. Ser du meg? Han ser kanskje ikke meg. Han er her. Ok. Vi bare følger etter. Sjekk han der. Ok. Hva gjør han? Det er jeg litt mer spent på. Men han ser ut som... Oi, sånn. Ja. Sitt ut som han vil ha challenges veldig masse. Jeg har fishing rod. Skal vi se om hva han har lyst til å gjøre. Han gikk nesten inn i flammen. Skal vi se her nå om vi kan få han selv inn i flammen. Det klarte vi ikke. Det er nesten. Han kommer til å ta noe fin stil. Eller kanskje slå meg. Ikke mot et tre. Vær så snill. Ikke mot et tre. Herregud. Vi ble wrecked av han der, altså. Vi ble wrecked. Rett og slett. Ok. En ting jeg seriøst må gjøre mer på, det er PvP, for der ble vi wrecked, for å si mildt. Der ble vi wrecked. Vi ble det. Ok, skal vi se. Catching Fire. Ok, ja, da kjører vi på med Catching Fire igjen. Vi gjør det. Alright, så da er vi inn i en ny match her. Vi er tilbake på Catching Fire. Og i omgangen her, så skal det gå bedre. Slår bare henne der ut. Alt artig å gjøre det der, skal vi se. Oi, her får vi også noe bra også, men der fikk ikke noe bra. Ok, vi fikk i alle fall Iron Legends Iron Helmet, så denne omgangen, folkens, denne omgangen, denne skal gå bra. Jeg er fullt innsikt på at denne skal gå bra, ass. Ok, skal vi se her nå, vi bare får tak i den der siste da. Vær snill til at du ikke fikk et sverd, da. Vær snill til at du ikke fikk et sverd, da. Fikk du et sverd, så ble jeg... bare spring, jeg er dritredd for at den skal få et sverd. Jeg er superredd for at den skal få et sverd, og bare forlater meg. Herregud. Skal vi se her nå, var ikke noe siste her, da. Det var noe tøtt. Ok, der fikk jeg sverd. Jeg mangler chestplate. Jeg vet ikke om jeg tør å ta på meg noe annet. Jeg kan ta på meg bootsa. Det er ikke så... Jeg blir ikke tiltrekt så veldig mye oppmerksomhet til å bare ta på meg boots. Ok, får vi flere med leggings. Vi har masse leggingsen. Den går fint. Skal vi se nå. Men da. Der vet du. Ok, den var tatt. Stekke. Nei. Spring. Jeg har bare boots. Herregud, hvor mange spillere jeg møter på. Nei, nå har han der etter meg. Sør nå. Nå er han der etter meg. Garantert lover jeg. Hvis ikke jeg prøver å gjøre noe sånn som det er, for eksempel, sånn. Ok, det funket ikke. Han slår meg to ganger også. Ok, ja. Det der funket ikke så veldig bra. Mest sannsynlig så er jeg død nå. Dette tror jeg ikke går. Dette tror jeg ikke går, altså. Han er kjent til å følge oss, helt antar oss, sånn jeg er ikke fyren her. Ja, han er kjent til å gjøre det. Han får ganske bra gear hvis han gjør det også. Da får han ganske bra gear. Forhåpentligvis så kan jeg prøve å lure den inn til noen andre spillere, hvis jeg finner andre spillere her nå. Det er alltid noen andre spillere her også, kjære. Oi, ikke lagback, har ikke tid til lagback nå. Herregud, har ikke tid til lagback. Skal vi se nå, tør du å challenge her? Kom igjen. Hello. Oi, dæven. Der fløy jeg jo helt på andre siden. Ok, ikke sånn at du følger med meg. Nei, du, kompis!
Ja, men seriøst, da kan ikke jeg få være så snill å spille en match, da, herre Jesus. Kan ikke jeg få litt å åpne 2, 3, 4 chests før folk skal følge til meg? Det går tydeligvis ikke. Det går tydeligvis ikke. Ja, ja, men uansett, vi hopper inn i en ny match. Vi gjør det. Alright, så omgangen her så blir det ikke Catching Fire, men det blir Kondas, som er det mappet vi skal spille på akkurat nå. Det er veldig bra at det blir Kondas, for at jeg rett og slett ble litt lei av Catching Fire der. Og så forhåpentligvis så går det litt bedre her også. Oi, nei, det er bra. Nei, jeg fikk ikke den der. Jeg fikk ikke den der. Jeg er helt på bare å tulla med meg, så rett og slett han fikk en iron chestplate. Det ville jeg gjerne ha, altså. Det ville jeg gjerne ha, i stedet for det. Men da, får jeg bare smekte vekk. Nei, det fikk jeg ikke til. Ok. Men yes, vi har i hvert fall en diamant. Den tror jeg kan få godt nytte av hvis jeg får en T-diamant og kanskje noen sticks, kanskje. Det var kjempegult om jeg kunne fått det, men vi bare tar og luter ned kiste her nå, sjekker hva slags spennende ting vi får. Og så tenker jeg at vi kanskje tar og prøver oss å fighte mot andre folk etterpå, altså. Tror du det? Jeg lever og springer og er på litt kiste, nå har jeg lyst til å ta noen. Nå er jeg litt sulten på krig. Ok, skal vi se nå. Jeg kan ta med den fisken her også, det kan jeg godt gjøre. Vi får se her nå, det er ikke så mye spennende her, eller det var ikke så mye spennende her. Så vi går opp her, kanskje det er, ja, ok, yes, ledig tunik, ja, bedre enn ingenting, fikk i alle fall et sverd, det er herlig. Hvis vi tar vekk det sverdet her, vil ikke ha noe gull, det tar ikke samme damage da. Det gjør oss sikkert det, vet du, det gjør sikkert det. Ok, skal vi se, hvordan kommer vi opp her da, vi må kanskje gå og sånn, ja, ja, ok, vi må kanskje komme oss opp dit. Da gjør vi det. Ok, vi bare følger denne banen her, chat, og så ser vi hvor det leder oss hen. Jeg tror kanskje det kan lede oss en ganske bra kiste. Kanskje det har vært en Tire 2. Det har vært egentlig ganske kult om vi kunne lede oss en Tire 2, da. Det har vært egentlig ganske kult. Vi får se her nå. Hva den vil egentlig lede oss til? Jeg tror vi kan hoppe over sånn. Tror ikke, ja. Vi får se her nå. Ok, ja. Det var litt av den bedre armer, da. Det var det. Det med Lundrum. Det vil jeg gjerne bytte ut med den. Og så får vi en bakpotet. Ok. Akseptabelt. Det er akseptabelt. Det er det. Så har jeg også merket at det var en kiste som var borti der. At med det der togbanesystemet ting i tang. Gjør det som jeg skal ta. Oi, hva i svarte... Ok, de har gjort sånn med. Ok, da gjør jeg sånn her. Do like this. Hopper bare under. Tar jeg kiste her. Og så finner jeg... Ja, det var ikke veldig spennende. Men jeg må skrive på å få tak i noen diamanter, ass. Noen liten diamanter eller noe... Pinner eller noe sånt, liksom. Det er jeg mest giret på. Rett og slett. Ok, vi er 8 stykker igjen. Det er ikke så veldig mange. Det er ikke noe mange som er igjen. Her er garantert lurt da. White castle, white food. Endelig, en stensverd. Tusen hjertelig takk. Bue. Herlig. Skal vi se noen stjernespillere her nå? Ser han meg? Jeg tror ikke han så meg. Han har bra marmor i hvert fall. Han her har bra marmor. Det ser jeg. Han her tror jeg kan bli en utfordring. Han der tror jeg kan bli en utfordring, vet du. Styx, herlig. Vet du, det er ikke så lenge igjen til vi kan få muligheten til å få... Sånn, helt seriøst liksom. Altså, en diamant, vær så snill, er det så mye å be om, jeg skulle bare ønske jeg kunne fått en diamant nå, jeg har lyst på den diamanten så inn i granskeven, ja, det er helt sinnssykt hvor jeg har lyst på diamanten. Helt sinnssykt, hva må jeg løse på det måten? Jeg har så gjerne lyst til å vinne, for jeg føler at jeg vinner nesten aldri så gjennom så lenger. Ok. Ok, så kjære, jeg har kommet opp noen fyrer her som har et ganske bra armor. Jeg har ikke det beste armoret selv. Han jeg møtte på i sted. Sikkert noen lurer folk som skal prøve på et eller annet her nå. Det er garantert. De står overfor her nå, de teamet, det gjør de. Hvis ikke så har de tatt hverandre. De har det. Det var ikke så veldig mye bra skisse her. Det var bare en bolle liksom. Så det er ikke så mye store greier her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg prøvde å finne ut en måte på hvordan jeg skal komme opp hit. Her har vi en til EasyXP.
Jeg tror det var dem som teamet. Tror jeg. Ikke helt sikker. Jeg får se her nå. Får se hva han der ICXP prøver på. Oi, nei. Det var sånn. Oi, jeg dør. Jeg dør. Jeg dør. Jeg dør. It was at this moment that he knew. He f***. Tre stykker som hadde forlatt dem nå, love. Det tre stykker som hadde forlatt dem nå. Bare følg med bak her nå. Bare en. Vent da. To. Å herre Jesus. Nei, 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 nei. Dette var ikke bra. Dette var ikke bra. This is my favorite part. Det. Nå blir det refill også. Så hva de kommer til å gjøre, det vet ikke jeg, men... Nå er det 11 og 1 her. Oi, nei, jeg trykket på T! Jeg trykket på T! Jeg trykket på T! Hvorfor trykket jeg på T? Hvorfor trykket jeg på T? Hvor kom den knappen fra? Plutselig trykket jeg på T, jeg skjønner ikke hvorfor. Irritert. Nei, jeg er så irritert. Det der er så trist, altså. Det er så trist jeg kunne tatt den ut. Det er så trist. Det der er så trist. Jeg kunne tatt den ut. Den sikkert jeg kunne tatt den ut. Hvis jeg klarte det. Nei, men uansett. Vet du, jeg må se tusen etter oppstå videoen her. Jeg håper vi klarte virkelig. Det var veldig utfordrende. Det er alltid... Det begynner å bli normalt og mainstream å spille på The Hive, hvor jeg møter teamer da. Det begynner å bli ganske mainstream nå. Kjem til 1000 takk for så videoen. Ta gjerne og skriv en tommel opp. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne også abonner. Og så får dere ha en riktig god dag videre. Du må huske å følge meg på Facebook, Instagram, Twitter, Facebook, you name it. Alle linker og sånne ligger i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.